Hallo alle sammen, da Marius Kjørmo og jeg, Audun Brodøm, her fra San Francisco, der vi ja, vi vel her hele uka og skal dekke GDC-messa. Game Developers Conference. Game Developers Conference, og det har vi på Gamer gjort noen, ja, I hvert fall siden før både du og jeg var med. Så det har blitt en sånn tradisjon. Og Game Developers Conference, den jo en messe som skiller seg litt fra de andre messene. Den har jo et litt mindre fokus på en måte den PR-syklusen og det store, bombastiske nyheteren, og litt mer på ja, det personlige og intime. Altså, vi reiser rundt på masse forskjellige messer, sånn type E3 og Gamescom, så løper vi fra avtaler til avtaler, og det blir liksom kastet på oss alt mulig, prøv dette spillet, se på dette. Her det liksom litt mer avslappet, og samtidig så det der de andre messene på en måte lagt veldig mye for pressen, så dette her egentlig mer en sånn intern bransjemesse. Vi føler oss liksom litt mer som sånn flue på veggen, egentlig, som ser hva det egentlig de driver på med I spillindustrien. Og det egentlig ganske artig. Jeg føler jo nesten at jeg nesten har trengt meg inn på det, at jeg egentlig ikke har noe å gjøre, men det jo en veldig bra mulighet for å få snakket med mange utviklere, mange folk som har hatt mye å si for bransjen, og ja, bare få litt mer innblikk I hvordan det faktisk å lage et spill. Og vi har jo ganske mange nordmenn her I år, faktisk. Det det. Vi var jo, tjuvstartet jo egentlig litt grann I går. Da var vi på besøk I det norske konsulatet. Ble tatt imot av generalkonsulen, som har ansvar for de 13 mest vestlige statene I USA. For I konsulatet der hadde spillmakerlauget samlet sammen en hel drøss med norske utviklere, som alle har reist hit til San Francisco for å være en del av GDC. Og veldig mange av de skal også stille ut her. Og de snakket vel om at noe sånn som 15% av alle som stiller ut spill her norske. Ja, og det jo veldig imponerende. Det var vel en ny rekord for antall nordmenn? Det var det. Så det blir spennende å se etter hvert som mester kommer ordentlig I gang, hva de faktisk har å vise frem. Noen viser jo på en måte frem spill som allerede har kommet ut. Og så det jo en del som på vei ut nå I 2015. Så det egentlig ganske spennende tid for norsk spillutvikling å følge fremover. Ja, det jo interessant å se på responsen her også. Men vi har jo som sagt ja, vi har fullført første dag nå. Vi sitter jo her og sola helt på gårdene og vi har en lang dag med masse inntrykk. For min del så begynte jo dagen med at jeg gjorde et intervju med Warren Robinette. Jeg vet ikke om du vet hvem det Du kan godt fortelle litt hvem det for det en av de skikkelig gamle karer. Ja, han jobbet jo for Atari på 70-tallet og utviklet en del spill. Men det jeg snakket mye med han om var jo Adventure, som et spill som han kodet helt for seg selv på egen hånd, som faktisk interessant nok fikk jeg vite I dag Atari ikke hadde noe tro på. De mente at det var et sånt prosjekt som han bare godt kunne jobbe med, men ikke bruke arbeidstida på, liksom. Og han fortalte jo litt om hvordan han kodet det til å bli sånn som det. Adventure, da, for dem som ikke har sett det, det et spill som på en måte kan si forløper til Legend of Zelda. Du har en liten mann, en liten pixel, da, faktisk. En liten firkantet dude som springer rundt I verden og plukker opp sverd. Han slåss mot drager. Navigere labyrinter, alt for å komme seg frem til en sånn, ja, den hellige graal, egentlig. Og det spillet hadde mye å si for eventyrsjangeren, og spesielt Zelda og den typen spill opp igjennom årene. Det var veldig artig å få snakke om han. Han jo 63 år nå. Så, ja. Han aktiv fortsatt I spillutviklingsøyemed? Egentlig ikke. Han sluttet faktisk ganske tidlig, og gikk faktisk, jeg tror han gikk opp til NASA og jobbet litt med VR-teknologi for dem. Og forsket litt på det under 90-tallet. Jeg snakket litt med om det også, men altså, han har ikke så mye, han vet ikke så mye om det som skjer nå. Men det veldig hjertelig å få snakket med sånne gamle travere som har vært med lenge, eller som har gjort mye for spillmediet. Ja, for det jo mye, altså det jo en del sånne throwbacks til litt det gamle spillhistorien her også. Det spillmuseum som tar for seg en del gamle ting. Og så det også en del mer nyere spill som man får litt innblikk I historien bak. Og det jo blant annet en del av de tingene vi har sett I dag. Det går jo spesifikt på utviklerprosessen bak en del spill som har kommet ut de siste årene. En av de kjekkeste talksene vi var på I dag var jo Larian, som pratet om hvordan de utviklet Divinity Original Sin.
Det jo egentlig en ganske interessant historie bak der, for de hadde ganske mye trøbbel med spillet de utviklet før, Divinity 2, som fikk forferdelig dårlig mottakelse og rett og slett bare ikke levde opp til det det skulle være. Og hele den prosessen de da gikk gjennom med Kickstarter og det å klare å manøvrere seg gjennom den økonomiske jungelen det å klare å få nok penger til å lage det på en måte ambisiøse spillet man har lyst til. Og en av de tingene de pratet mye om var jo at de, for å få ting til grunn skulle de lage to spill samtidig for å på en måte klare å holde hele teamet gående hele tiden. Og Divinity Original Sin skulle være et lite spill, mens Dragon Commander skulle være et stort. Og det var en prioritering som de etter hvert da endte opp med å snu om på, for de så at Original Sin det var noe som ble veldig godt tatt imot og noe de ønsket å satse mye på. Og det var jo ganske smart gjort av de, for det ble jo et veldig bra spill til slutt, og de fortsetter jo faktisk enda å utvikle content til det. De sa jo faktisk at de så å si offret Dragon Commander for å få Original Sin til å bli så bra som det ble. Ja, av og til så må man svelge noen kameler, rett og slett. Absolutt. Nei, det jo interessant å høre sånne historier, og de jo flust av på GDC. En annen vi var på i dag var jo Shadow of Mordor. Vi snakket litt om hvordan de utviklet ja, mellomsekvensene og brukt motion capture til det og hva som var mest effektivt der. Det var veldig kort og veldig lite konkret, så var det vanskelig å få noe sånn kjempe mye ut av akkurat den praten. Ja, det litt sånn opp og ned hvor gode de forskjellige talksene er. Jeg var og hørte på hva heter han, Brandon Dillon, tror jeg, fra Double Fine, som prater om hack and slash-spillet, som er et søtt lite spill egentlig, hvor du spiller en liten Zelda-inspirert figur som rett og slett går rundt og hacker den verden han er i, eller det er rett og slett du da, som gjør hackinga, og det er faktisk den ordentlige kildekoden du driver og roter med, og du kan krasje spillet. Det er et veldig fascinerende konsept, og han forteller om hvordan han på en måte vokste opp med hacking selv på 90-tallet, og hvordan det endret seg frem til i dag. Og, folk finner inspirasjon til å lage spill på de mest forskjellige steder. Det er utrolig fascinerende for seg. Ja, det er jo samme med, vi var jo på et foredrag om kunst eller artproduksjon i Dragon Age Inquisition. Nå er det et spill du har spilt litt mer enn meg, men det virker som de fokuserte litt på hvordan de har brukt ordentlige, altså ekte kunstinspirasjoner. Hun nevnte vel spansk barokk for eksempel, som en type inspirasjon for å skape en del av tarotkortene og bakgrunnen i det spillet. Og det var interessant å høre, for det er jo litt sånn at når ting blør over fra vår verden i spill, så blir det kanskje lettere å relatere seg til det. Det er sånn jeg ser for meg at det er. Er klart det, du må ha noen punkt å kjenne igjen i. Altså, de som er jo Dragon Age også veldig flinke på å distingvere på en måte de ulike kulturene fra hverandre som de har skapt i det spillet. Det ser du veldig tydelig, og det fokuserte han en del på også. Og han oppfordrer jo samtidig alle som jobber med art i spill og ta i bruk type internett og faktisk oppsøke kunst, i hvert fall i det minste virtuelt da, museene som er rundt forbi og hente inspirasjon fra store kunstnere, fordi vi kan ikke alle være Picasso og Monet og Manet eller sånt. Nei, og vel, det er vel egentlig det vi har rukket gjort i dag. Men vi skal jo gjøre litt mer i løpet av uka. Ja, det er på en måte en litt sånn slow start egentlig i dag. Det er først de neste dagene nå at det tar seg virkelig opp og de ordentlig interessante foredragene kommer. Så jeg tror det er mye snacks på gang, og vi har jo en del artige avtaler også, ting vi skal se på, så det er bare å henge med. Ja, nei, vi kommer til å komme tilbake med mer, så bare følg med videre. Takk for nå.